Vi er klare for runde to i Miss Trigger Open nummer 5. Jeg heter Lars Petter Radich. Jeg sitter her sammen med Torgeir Lebesby. Og vi skal kommentere Torbjørn Lunke, som spiller Dark Jeskai, mot vår lagkamerat Geir Ulvik i lekker Miss Trigger-skjorte. Og ikke bare har han en lekker skjorte, i dag spiller Geir et skikkelig lekkert dekk også. Han er på en Grixis Tutelage-variant, Torgeir. Og dette her har vi ikke sett siden forrige standard. Nei, dette her var jo en dekk som plutselig gjorde seg veldig bra etter forrige Protor. Da var jo, den vant vel GP'en helgen etter Protoren forrige gang. Det tror jeg du har rett i. Ja, men her så er jo, dette er jo da en mer, mer noe rogue-variant da, enn noe annet. Ja, og Geir han dypper også tåa i sort. Vi skal nå raskt kikke på dekklisten hans og se hva grunnen til det er. Tidligere så har disse blå-røde tutelerstekkene har jo vært nettopp bare blå og rød. Og for de som ikke har fulgt med på standard, så kan vi jo si det at dette er altså et dekk som utnytter Sphinx's Tutelage, som er en enchantment som sier at hver gang du trekker et kort, så miller motstander to. Miller han to kort av samme farge, så må han mille to kort til. Og bruker da en haug av card draw-effekter sammen med Tutelage for å rett og slett vinne på mill. Og det er ikke alltid at vi ser i hvilket som helst standardformat. Og vi skal se på dekket til Geir her. Han har to Fiery Impulse, som er litt tidlig removal, fire Magmatic Insight, en Dispel, fire Tormenting Voice, en Roast, en Disdainful Stroke, en Send to Sleep, en Jace Runes Prodigy, fire Radiant Flames, fire Sphinx's Tutelage, en Monastery Siege, en Ruinous Path, to Crux of Fate, fire Treasure Cruise og to Dig Through Time. Så den sorte manaen er altså ene og alene for disse Crux of Fate-ene og en Ruinous Path. Ja, det er litt interessant at det er dobbelt sort han splasher da. Ja, det kan du for så vidt si, men det er på en måte kjekt å ha tilgang på vredene da, når du møter et agro-dekk kanskje. Det er vel det Geir også har tenkt her. Ja, du ser at det er både svar på små trusler, men også for eksempel en Rhino i form av Roast. Så det er litt sånn allsidig maindeck pre-sideboarda, kan du si. Geir safer, og han slipper også unna med en del av disse one-offsa, med tanke på at han uansett trekker så mye av dekket sitt. Ja, og ikke minst kan diske de hvis han ikke trenger de. Ikke minst. Vi ser at deksa presenteres nede på bordet, og vi skal raskt kikke på hva Torbjørn jobber med i dag. Han er på Dark Jeskai. Et dekk vi allerede har lært oss å bli glad i, eller hate, alt ettersom hvordan du ser på det her i standard. Og han spiller en Dragonmaster Outcast, to Dispel, to Wild Slash, tre Fiery Impulse, fire Jace Runes Prodigy, to Soulfire Grandmaster, fire Crackling Doom, fire Mantis Rider, to Kolaghan's Command, tre Orgitize Command, en Utterend, en Sarkander Dragon Speaker, tre Tasigur The Golden Fang, og to Dig Through Time. Dette er ganske streit Dark Jeskai, ikke så mange forskjeller fra de listene vi så på Pro Tour, blant annet pilota av John Finkel. Og vi ser gutta er klare for gameplay her. Jeg er litt usikker på hvem det er som er on the play, det får vi nok vite ganske straks. Vi ser at vi ser på syv duggfriske på begge sider av bordet. Geir ser på i hvert fall to Fiery Impulse og noen land. Og det ser ut til å være han som bestemmer seg for å keepe først, og da er det altså Geir som er on the play. Torbjørn ser på sine syv, så vi ser om han er fornøyd. Litt vanskelig å si med denne shufflingen her, men jeg lurer på om det er litt landtungt. Det kan tenkes, og vi vil vel fort se at det er Torbjørn som har det mest travelt i denne matchupen, og er beatdown, som vi sier. Han skal også ned til 6 kort, ser du til, ikke fornøyd med sine 7. Hvis vi går tilbake til decklisten, så er det faktisk i main deck ett kort annerledes enn det John Finkel tok til Pro Tour Top 8. Han har kuttet den tredje Kolaghan's Command-en for en tredje Fierce Impulse, rett og slett. Så litt mindre klunky, litt mer klart for de raske av Tarka-dekkene. Fiery Impulse tar jo ut både Monastery Swift Spear og disse små landfall-dyrene som ser spill i de aggressive deksa. Vi skal se om Torbjørn er mer fornøyd på 6 kort. Vi skal putte et av de i fanget først, og før vi er helt fornøyde, ser vi i hvert fall på en Wild Slash og en Orgitize Command. Ser ut at han er fornøyd her, og scryer først, og sender rett til bunnen. Geir on the play. Ja, spør seg om Torbjørn er for å vite hva Geir er på, for det her er nok ikke en match han er klar for i hvert fall.
En Polluted Delta kan jo bety så mangt. Torbjørn sin åpning er en grei Monster Resiege. Vi skal sette opp manaen så fort som mulig. Takk til Torbjørn også for at han følger med på disse spindowns av våre, sånn at vi kan henge med på livstotaler underveis. Og Geir, han skal bare grave til en Tutelage, og så skal han fortsette å grave og grave mens han miller. Det er for så vidt en ganske streit gameplan for Tutelage. Ja, men når han er først der i gang, så går det ganske av seg selv, altså. Det gjør det. Ja, trekke kort, det er det dekken gjør uansett. Og ser rast over og ser om det er noe andre spicy kort å spore bort hos Geir. Jeg må ha vært bort og snakket litt med han om dekken han spiller i dag. Og han måtte jo være ærlig og innrømme det at han hadde gjerne spilt noen flere Jace hvis han hadde hatt tilgang på de. Er bare på en i main deck i dag. Med så mye cardo så kan det være at det ikke ender opp med å gjøre så fryktelig mye. Men Jace er jo også nå en kilde til cardo som vil kunne aktivere Tutelage. Basic Mountain fra Geir her på tur 2. Og sender turen tilbake til Torbjørn. Det kan se ut som Geir har en del reaktive kort. En del removal, så vidt jeg kan se. Double Impulse, blant annet. Så, men vi får se om han har Tutelage tur 3, da. Det er vel, ja. Det vil tiden vise. Flooded Strand fra Torbjørn som sender turen tilbake. Geir trekker, se på en Tormenting Voice av toppen. Dette er jo starten Geir gjerne vil ha. Det at det ikke kommer mye gas fra Torbjørn. Velger å sende turen her uten å spille voicen. Og Torbjørn ser nå, her er ikke mye creatures å hente, så her skal vi bare begynne å spille Wild Slash på fjeset. Og det har kanskje begynt å lukte på at det i det minste er snakk om et kontrollerende dekk, det han spiller mot, og da kan Bird Spells like gjerne gå i overetasjen som på bordet? Ja, litt interessant er jo, nå har vi avslørt at det ikke er fire Jacer, men de aller fleste kontrolldekkene vil jo ha fire targets for en Wild Slash. Så, men ja, det kan være at han har luktet ut at han er bitanen. Trekk for tur, se på en Tasigur av toppen som ganske snart skal se spill kanskje. Hadde han hatt Fetchlandet så kunne han spilt Tasigur allerede nå. Ser på hvert fall to Crackling Doom og en Utter End på hånda, i tillegg til en Orgitize Command. Jeg ser faktisk nå at Geir hadde Tutelage tur 3, men valgte å ikke spille den. Frykter sannsynligvis countermana fra Torbjørn. Mulig at Geir ikke har råd til å sitte og pusle for mye rundt heller, men at han må komme i gang og se om han får tvunget gjennom engine sin. Skal åpne med en Tormenting Voice, disker en Treasure Cruise, trekker, ja, Resolver, ja. Greit å sørge for god kommunikasjon først, før man begynner å se på toppen av dekket. Ser i hvert fall på en Bloodstainmire av toppen, og et ukjent kort. Lurer på om det kan være en Disdainful Stroke. Sender turen tilbake. Og vi fortsetter å gå til fjeset her. Torbjørn har det travelt. Han er komfortabel her med å bare spille spelsa som sjokks. Kan jo også nevne det at Torbjørn endte opp med å få en buy i runde 1 i dag. Det kan godt tenkes at han allerede har tatt runden i rommet, speidet ut hva han spiller mot, og kanskje nettopp vet akkurat hva Geir spiller, og at han derfor synes at det er vel så greit å bare bruke disse Crackling Doomene som burn spells, og at de sannsynligvis raskt sideboardes ut i game 2 og 3. Ja, det er nok en bedre forklaring på hvorfor han går såpass aggressivt til verks her, ja. Og det fetches, og det cuttes, og det shuffles. Sånn er det med standard. Skal vi nå se hva Torbjørn har å by på? Lukter som en tassegur, sier det som en tassegur. Velger å dele ved 3 og holder en mana oppe uten at han har noen særlig en mana spells på hånden. Greit nok det. Du ser vel de spill i enkelte maindeck på Dark Jeskai, men jeg tror ikke at det er en de spill hos Torbjørn, eller det? Torbjørn spiller 2 i maindecket sitt faktisk, så han representerer i det minste en counterspill her overfor Geir, og kanskje det er nok da til å putte frykten i Geir og holde ham tilbake enda litt til. For å se, Geir venter kanskje nå på et vindu hvor han mener at det skal være ok å resolve Tutelagen sin.
Ja, han, gameplanen tilsier at han må resolve den tutelsen, for det er vel eneste måten han kan vinne på. Ja, jeg tror faktisk det. Med mindre Jace Ultimate er også en mulighet, men det blir da også en mild plan. Det gjør det, det gjør det. Så jeg innbiller meg at vi får den ned her nå. Trekk for tur, så ikke akkurat hva det var. Det er vel kun Ytterend i Torbjørns deck som dealer med en tutelage. Det lurer jeg på om du har rett i. Ja, det ser sånn ut når jeg raskt scanner over decklista her. Etter Cyborg så hjelper det med blant annet en Felidar Cub. Det skal vi komme tilbake til senere. Magmatic Insight her fra Geir. De er vel ikke like, er de det? Skal vi se. Nå gikk det unna her, for først kom det en tutelage, og så kom det en Insight, så nå er Geir i gang. Ja, riktig, det er to draw selvfølgelig. Det er derfor det går... Det er the power of the tutelage, er at den ser, den ser hver card draw. Geir har det likevel nå travelt, tar fire i turen for Tasigur, og her kommer nettopp Utter End fra Torbjørn. Den ene maindex-svarer han hadde på tutelage, så da må nok Geir nå få svart Tasigur og grav seg ned til tutelage 2 her for å kunne ha noe game, altså. Ja, og trakk han jo den ene runis-basen da, så da har vi et svar på Tasigur-klokka. Ikke verst. Da er vi tilbake til start her, får vi nå se. Det ser ut som en Mystic Monastery av toppen for Torbjørn, som skal raskt kaste et blikk på Graveyard. Tenker nok sikkert på Overutize-kommanden han har på hånda. Sitter også med en Soulfire Grandmaster, en Crackling Doom. Og... Her kommer Soulfire. Og her kommer en Fiery Impulse fra Geir, skal ta litt skade for å kaste den. På 9 liv mot Torbjørns 18. Ja, det skal litt til for at de fiery impulsene til Geir ikke deler tre skade, sånn som dekken er konstruert. Ja, det kan du si. så han skal kunne drepe det meste altså, med en fiery impulse. Bloodstainmire er player for turen, og skal kikkes litt i graveyard før vi spiller en Monster Visage. Tipper at Geir her er mest interessert i Khans-modusen for å trekke enda flere kort. Og vi graver nå så fort vi kan etter tutelage nummer 2. Den Siegen, for de som ikke har spilt så mye mot den, så trekker du da et ekstra kort i drawstep, men må da diske en av kortene du har trukket i drawstep. Nei, diske et kort fra hånda. Ja. Så om du har et land på hånda, så kan du da trekke to friske kort neste tur og diske landet. Skal vi kalle det en fattigmannstris? En fattigmannstris, det kan du jo for så vidt si. Ja. Han dør jo ikke til removal da. Nei, kanskje den er bedre. Ja, samtidig så mot alle disse grønn-hvite dekkene så gjør den jo da at du har noe å sekke til en command. Det er sant, og vil jo da beskytte tutelagen til Geir. Jeg vil se for meg at det siste han ønsker å møte i dag er grønn-hvit megamorph med fire main deck Dromokas command, som vil gjøre livet surt for han her han prøver å milde deg ut. Ja, Dromokas command inn i den protektor. Hent opp command. Ja, det er, den grinden der er real, altså. Det høres ut som om vi har spilt sammen dekken en periode, Torgeir. Kan ikke skjønne det. Skal vi se her nå. Her kommer en trigger. Og så skal vi discardes litt. Vi får se hva Geir velger å putte i graven her. Det ser ut som en Shivan Reef. Skal vi på tur? Jeg tror vi skal på krus. Vi skal på krus. Du og jeg, Torge. Jeg trodde aldri du skulle spørre. Dette her er jo da favorittkortet til LSV, som har en sykelig lyst til å trekke kort. Hvem har ikke det? Så, ja, det er for så vidt sant. Skal vi se, nå, det å trekke tre kort, nå har han jo ikke noe tutelage som miller tre ganger, men kanskje han finner en. Graver dypt i dekket, og vi ser i hvert fall at han fint skal få treffe Landrop denne turen. Men må bare skippe turen tilbake til Torbjørn, som ser på her en Overutize command for å... Skal vi nå se hvilke moduser det er han velger? Det tror jeg kanskje får bli et mysterium, for Geir har dispel. Jeg lurer på om det var trekk og putt Soulfire tilbake i spillet. Trekk og putt er ikke så dumt. Ser også at Torbjørn her nå fortsetter med disse veilsnørsene mot fjeset til Geir. Og med Geir på 6 liv så begynner vi å nærme oss det punktet hvor han... er i såkalt burn range. Spørs om ikke neste Crackling Doom også går rett i toppetasjen.
Jeg tipper at det blir en end of turn crackling doom på Geir her, ja. Ellers er det ikke så mye for Torbjørn å gjøre. Ser han virker litt tankfull her og ser på en Fiery Impulse og en Crackling Doom og går for en Crackling Doom med nå på sin egen tur. Skal ikke la Geir trekke noen flere kort. Og her går turen tilbake. Geir nå på 4 liv. Trekker. En liten trigger også. Ble en del Cruxer her, så er godt beskyttet mot creature-basen til, til Torbjørn. Så han har, litt interessant, så har han jo trukket da alle de tre sorte kortene vi snakket om allerede. Ja, faktisk. Og han har mana til å kaste de også. Nå ser det ikke ut at det er så mye action å hente bort hos Geir. Det kan tyde på at han har en veldig reaktiv hånd. Her kommer det en main deck of Utah's command fra Torbjørn. Ønsker å reanimere Soulfire. Og kanskje trekke. Det ser ut til å resolve det. Ja, Torbjørn har jo da ikke fått lagt like mange land. Se som det kommer et land her nå. Polluted Delta er play for turen. Her kommer det en Impulse. Her kommer det en... Ikke det, nei. Se som det var en liten Dragon Tap på det spillet her. Hvorfor ikke? Putt frykten i han. Jeg liker det, jeg, Torbjørn. Skal diske en Bloodstained Mire for tur for Geir, som graver fort i, nedover i dekket her, men har så langt ikke truffet Tutelage nummer 2, og fortsetter her bare å sende turen. Torbjørn skal sacrifice på Lute Delta, fikse litt mer mana, tynne litt mer dekk, ser etter en trussel til som kan gi Geir en kort klokke her. Ja, vi er vel fortsatt i drå, så jeg er litt usikker på hvorfor han aktiverte nå, ikke på slutten av turen. Eller ga Geir turen videre med en gang. Hva tenker du på? Hvilken aktivering er det du tenker på nå? Fetchen til Torbjørn. Jeg tror den er på et endstep her, altså. Ja, ok, det var en veldig kjapp tur fra Geir. Ja, nei, det var ikke så mye å gjøre. Ja, der ja. Trekker for tur og ser på et ukjent kort fra turen. Jeg lurer på om det er en Mantis Rider. Her kommer den. Inn for 3. Skal vi se om Geir har noen gode svar. Den resolver, og den slår. Og den skal tappes sannsynligvis da på begynnelsen av combat. Liten sleep token på Mantis Rider her. Ikke, må ikke forveksles med en-encounter altså. Geir trekker og luter litt. Floodestrand til graven. Mantis Rider forblir altså tapped etter send to sleep her. Skal vi nå se om han har noe mer å finne på denne turen. Igjen et kort som definitivt har spillmaster i dekken. Men det er ikke så viktig når han uansett skal vredes ut. Jeg ser jo også kraften til Jeskai når man tvinges til å enforene med vredeeffekten sin. Ja, det er jo noe man har råd til når man trekker C2 kort i turen da. Jo, for så vidt. Og ikke minst er på 4 liv og potensielt død til Burnspill, så... ikke et dårlig spill av Geir i dette her, som fortsetter nå å trekke 2 for turen. Ser i hvert fall på en roast av toppen, og muligens også en dig through time, hvis jeg ikke tar helt feil. Og det er jo gull verdt. Ja, her kommer derimot skal vi se om han, jeg tror, nå tror jeg ikke han har gitt turen altså. Det virker litt kjapt. Her kommer en main phase dig, og det er ikke noe vits å tappe noe mer enn mana enn nødvendig. Vi har uansett spillmaster aktiv så fort uansett at det ikke spiller noen rolle. Det er mulig at vi også til og med kan beholde et par instans i graven for å holde spillmaster aktiv. Og vi skal få lov til å se på topp 7 forutsatt at denne diggen resolver. Nå har jo Torbjørn faket en liten dispel allerede. Vi får se om han gjør noe lignende nå, eller om Geir får lov til å resolve denne. Det er klart at hvis Geir får resolve denne, så har Torbjørn garantert ikke dispellen. Nei, og hvis han har diggen, så kan det være at også vi hadde sett da en digg i respons for å se etter dispell. Så jeg tror at Geir ganske trygt kan slå fast at det hverken er digg eller dispell som Torbjørn sitter på. Ser at to kort går fra topp 7 til hånda til Geir, og resten til bunnen av library. For nå ser jeg om han fant noe gas her nå da.
skal køtte dekket til Torbjørn, som har valgt å fetche nå for å spare litt tid. Jeg ser fortsatt ikke noe tutelig, ja, men... Ser i hvert fall på en roast der borte mot den neste trusseren Torbjørn skulle ha, eller neste non-Mantis Rider trusseren, burde vi kanskje si. Tormenting Voice pitcher en mountain, nei, unnskyld, en island. Fargeblind har jeg blitt på mine eldre dager, og to nye kort av toppen for Geir her. Ja, viktigste er da den siste der, det var jo da Tutelichen. Her kommer den. Skal vi se om... Tommel opp fra Torbjørn, det er alt Geir ønsker å se. Vil jo nå få dobbelt trigger med Monster Visage i spill. Crackling Doom deg først her. Turen tilbake. Trigger på stack. 1, 2. To land av toppen. Trekker. Fikk vi en dobbelt trigger og ville blant annet en Sarkhan the Dragon Speaker hos Torbjørn. Geir velger å diske en Radiant Flames for turen, og skal vi nå se om han kan gjøre noe mer spennende. Han har mer enn nok mana til å aktivere Tutelage, men her kommer en Tutelage til. Nå begynner det å haste for Torbjørn. Ja, og ser jo at klokka har, hva skal vi si, snudd side her. Plutselig så er det Torbjørn som fort kan måtte trenge en trussel rimelig kjapt. Men treffer en cola ganske kommand. Spørsmålet nå er om Geir har svar på denne. Det er en god topdeck. Kikke på egen livstotal. Det er nok dessverre ingen det svar. Det ser ut som game. En god topdeck for Torbjørn der, som begynte å få det fryktelig travelt med å dra i land dette gamet. Torbjørn, en opp mot Geir på Grixis Tutelage. Og vi skal kikke på sideboardet til Torbjørn her. Han jobber med en Dragon Master Outcast, 2 Duress, 2 Irrational Cleric, 2 Disdainful Stroke, 1 Felidar Cub, 1 Painful Truths, 2 Radiant Flames, 1 Virulent Plague, 1 Exert Influence, 1 Silmgar's Command og 1 Negate. Ja, nå er jo da tiden for å putte inn all value du kan. Når folk prøver å mille deg ut, så det å kunne bruke commandene til å ta dyrene tilbake igjen, er jo definitivt en måte å utnytte seg av motstanderstrategi. Det å kunne spille Orion's Command på Feller of Cub, som er millet for å ta ut en Tutelage, er jo drømmespillet tur 4. Så jeg ser for meg både Dragon Master og Cub kommer inn. Og så tror jeg også at vi ser Duressene, som er en veldig god måte å angripe hovedstrategien. Negate er både god beskyttelse, men den vil også kunne klare å tvinge gjennom svar. Mens for eksempel Painful Truth vil kunne klare å finne gode svar eller trusler, avhengig av hva han er ute etter. Og Torbjørn har mye å kutte i maindexet, blant annet alle disse burn-spelsene, som er rimelig ubrukelige i denne matchupen. Så jeg vil her på å bare fjerne samtlige Crackling Dooms og Wild Slashes, med mindre han mistenker at det er en creature-plan etter sideboard for Geir. Og vi skal... Ja, det er jo faktisk et kort til også her, tror jeg. Tror Stroke også kanskje kommer inn. Det er et veldig godt poeng. Litt interessant, så tar det ikke de viktigste kortene, men det tar de dyre kortene som er gode enablers for strategien til Geir. Så jeg tror også Strokene kommer inn, og det virker som det er godt med rom for å ta inn en god del kort. Absolutt. Geir på sin side jobber med 2 Negate, 2 Dispel, 2 Fiery Impulse, 2 Languish, 2 Duress, 1 Encase in Ice, 1 Roast, 1 Murderous Cut, 1 Ruinous Path og 1 Disdainful Stroke. Hva ser vi på her da? Jeg tror det er litt av det samme, at vi skal ha inn countermagicen vår for å beskytte. Det er jo ikke alle svarene i main deck som er like gode mot dekken. Du kan jo si at Roast tar den aller største trusselen, men den tar også bare én type trussel i hele dekken til Torbjørn. Jeg ser for meg at Murderous Cut kommer til å erstatte Roast, fordi den er instant speed. Jeg er litt usikker på om Ruinous Path er noe han har tid til. Samtidig så tror jeg at kraksene fortsatt blir inne, fordi de tar 2-3 tussel, og hvis det skulle gå langt og vi får en drage som driver og fyller lufta, så kan han, worst case scenario, også velge drager og drepe alle dragene med en kraks. Så jeg ser for meg at vi ser en kombinasjon mellom Counter Magic og Instant Speed Removal. Jeg tror også at kanskje de siste Fire Impulsene hører hjemme i sideboardet din også. Det kan godt tenkes. Impulse er jo et av disse veldig gode svarene på Mantis Rider, så fort spillet Mastery er aktivt. Problemet er jo kort som for eksempel Tasigur, som krever en Murderous Cut eller en Roast. Og så har du da problemet med at Roast ikke tar Mantis Rider. Så Geir prøver å dekke alle basene sine her, men...
Jeg ser for meg at Flames ikke er det han har lyst til å prøve å gjøre i Game 2 og 3. Flames tar riktig nok et par to-drops fra Torbjørns side, men det er nok litt for treigt og litt for dødelig mot de truslene han møter. Jeg tror vi heller ser på en for en removal frem til Vreden, at det er mer veien å gå. Så de fire Vreden og Flamesene er nok ikke der for Dark Jeskai matchupen, men mer i... Hva skal vi si, 12 for de røde aggressive dekkene. Det som gjør meg mest gira etter Cyborg der, vet du hva det er? Det er akkurat det du snakket om, det med Odutai's Command, som henter tilbake et eller annet creature som har blitt mildet av en tutelage. Det må jo være drømmen for Torbjørn, for eksempel å fiske opp en av disse Felidar, en Felidar Cub, og sacke den for å skyte en tutelage, og så rinse and repeat med Odutai's Command. Ja, vi har jo, du har jo også muligheten til å... Du har jo fem commands i Torbjørnsen deck, og du har muligheten til å ta den rett inn i spill, Mojitas command, men man må ikke glemme at man også bare kan dele to i skade til motstander og, for å prøve å klokke, men samtidig plukke opp køben til hånda. Så mulighetene, begge commandsene vil kunne interagere med value-dyrene. Både Kodagan og Odutai gjør sitt for Torbjørn Lunke i Dark Jeskai-dekket hans. Mens Geir lener seg på et dekk uten commands, hadde jo sikkert kunnet skvise inn en Kodagan han hvis han virkelig hadde villet, men det han ville sannsynligvis ikke gjort stort for dekket hans. Vi får nå se hva som kommer inn og hva som går ut mens gutta nå skjøfler opp for game 2 her. Ja, vi har ikke fått sett for mye av sideboardingen, for det går litt kjapt på hvert fall, sånn Torbjørn som sier der. I hvert fall Torbjørn tok inn Duresne, et naturlig valg for matchupen, med tanke på at han har ikke for mange måter å svare en tutelage på. Det skal peiles litt før vi presenterer her. Det er godt å få spredt kortene utover. Ja, man sier jo gjerne at det er en mer psykisk effekt da, å spre det utover her. Det er jo, man skal jo helst ikke, skal si, man skal shuffle godt, og det, piling er jo ikke nødvendigvis shuffling, men mange spillere føler en trygghet da, i å ha pilet av dekken. Jeg er stolt piler. Lurer på å opprette en Facebook-gruppe for oss. Ja, jeg er i no-pile-land. Jeg liker å pile før og etter jeg tar dekken ut av dekkboksen, og før jeg setter den inn i dekkboksen. Men da ikke bruke tid på det i løpet av matchen. Ja, men da er vi i samme klubb, holdt jeg på å si. Ja. Ikke noe piling mellom mulligans, for eksempel. Det er ufyselig, avskyelig og burde forbys. Ja, det er faktisk, så er det... Det er jo når det da ikke går som stocking, er jo... Det å presentere dekken er en ting, men når du da driver og går til mulligans og bruker tid på det, så skal man da heller ikke bruke tid på å pile. Vi skal vel si det at vi er ikke pile-shufflere, vi er pile-tellere. Ja, tell at du har 60 kort. Dekkene presenteres for game 2 her. Ser ut at gutta er fornøyde med shufflinga. Torbjørn 1 opp, som sagt, etter å ha toppdekket Kolagans-kommanden han trengte for å børne ut Geir, som var i ferd med å få grep om gamet med dobbelt Sphinx's Tutelage i spill. Ja, jeg tror hvis Torbjørn ikke hadde sett den øtter enden, så tror jeg vi hadde sett et ganske annerledes game med en tidlig resolvet Tutelage, eller relativt tidlig resolvet Tutelage da. Det kan du si. Sånn sett så tror jeg også at Geir kommer til å være interessert i å spille Tutelage sine tidligere, når han nå forventer Hand Disruption fra Torbjørn. Men vi får se da om han får muligheten til å spille det tidlig eller ikke. Ja, jeg er usikker på hvor godt Geir er kjent med disse nye Dark Jeskai-listene. Har sikkert fått med seg litt fra Pro Tour og sånn nå de siste ukene. Ser ut som han skal bli på sine 7, og Torbjørn ser på sine nå. Ser i hvert fall en Kolagans Command, en Duress, en Mountain, en Polluted Delta, en Soulfire Grandmaster... Og et par ukjente kort der borte ser ikke så halvgærent ut. Nei, det som er litt faren med Dark Jeskai er manaen tidlig. At du har lyst til å kaste spillene tidlig, men låses da til å hente en basic. Og plutselig så sitter du da uten farger. Da er det jo to land i hånda også, så hvis han henter Swamp på Looted, så får han jo ikke spilt blå ting tur 3 og tur 2. Så vi får se da hva han gjør for noe. Det er en hente ut en Shallow... Nei, Hallowed... Sunken Hollow er det Sunken heter. Sunken Hollow.
Og så høres blåsvart ut. Høres blåsvart ut. Åpner med en Basic Mountain bort hos Geir etter at begge har bestemt seg for å bli på sine syv. En Bloodstained Meyer er drawn for Torbjørn. Ser ut som den raskt skal treffe bordet her. Ja, den tror jeg nok fort kan finne på å hente en svamp, ja. Spørsmålet er hvor travel Torbjørn føler at han har det med denne duressen, og mener om han skal vente litt til for å gi seg selv muligheten til å sette opp egen mana, og også gi Geir en større sjanse til å trekke seg inn i tutelagen. Det er først neste tur at Geir truer med å resolve en av disse win-consa sine. Tormenting Voice er player for 2, disker en Bloodstained Meyer, sender turen tilbake. Torbjørn skal fetche, ser nok nå etter et duoland. Ja, jeg tipper at vi skal ha en sunken hollow her. Har han Basic Mountain nå, så er alle tre fargene klare til andre tur. Bortsett fra hvit. Bortsett fra hvit, men hvit trenger han vel ikke for noen av de kortene han har i hånden da. Ser ikke ut til å være essensielt for de tidlige playsa i hvert fall. Og det er nettopp Sunken Hollow som er landet som blir hentet her. Blåsvart Battleland. Fetchbart og greier, det er ikke gærent dette her. Nei, det er ikke den samme drømmemanen som vi hadde med Return to Ravnica og Innistrad sammen, men det er ikke langt unna, altså. Det er morsomt, det er mange muligheter, og det er veldig lett nå å bevege seg inn i en gratis splash, og det er jo nettopp det vi ser i Dark Tide Sky. Jace av toppen, ikke en dårlig draw for Torbjørn. Vi skal nå se om det endrer planene hans, eller om han nå må ta turen til å kaste Duress. Det virker som om det er planen. Tror jeg liker det med tanke på at det som sagt er neste tur at Geir har til å kaste Tutelage. Jeg vet ikke helt hva Geir tenker på her. Det er vel ingen Force of Will i formatet. Se på en Negate, to Bloodstained Meyer, en Dig Through Time, en Treasure Cruise og en Sunken Hollow. Så det er Cardrow det går i borte hos Geir og litt i rande Counter Magic. For å se hva Torbjørn velger her. Jeg tror jeg liker å kutte han av en dråspill. Ja, interessant. Den ene, den ser jo dypt da. Men jeg innbiller meg at det er vanskelig å si hvilken han har lyst til å ta disse her to. Jeg tror Negaten i hvert fall får lov til å bli i fred. Men med alle disse fetchlandene så må han vel bare ta diggen og så la han trekke tre random. Jeg tror jeg liker... Ser det som om Torbjørn også har selektert ut de to Cardrow-spelsene som de mest potente trustene bort hos Geir, og jeg tror jeg liker de to beste av topp 7 bedre enn jeg liker å få lov til å trekke tre. Så vi får nå se. Ja. Ja, velger faktisk å gå for Negaten, det er interessant. Kan det være at logikken der er at du har uansett to av denne effekten, så la oss kutte countermagicen din i stedet, sånn at jeg kan få gjennom mine Planeswalker og eventuelt mine Counterspells senere. Her kommer det en Magmatic Insight av toppen for Geir. Ja, tre nye kort på en tur, det er mange kort det. Det er ikke halvgærent. Skal vi se her. Ja. Det blir mange nye kort denne turen her. Jeg tror fort vi kan dra ut på en liten krus i hvert fall. Det ser lovende ut for Geir her borte. Skal vi se... Jeg fikk ikke med meg alt for mange av kortene heller her. Skal vi se her... Vi ser hva vi klarte å få ut av den insighten. Det er tydelig at han har lyst til å spille noe mer i hvert fall. Ja... Da ble det ikke Cruz. Vi graver dypt her i hvert fall. Se på en mix av land, litt removal. Det tror jeg var det han traff faktisk. Skal i hvert fall konsultere hånda før han tar en avgjørelse. Tutelage, ser jeg helt klart.
Så det blir Tutelage og en Roast som finner veien til Geir sin hånd. Ikke en dårlig digg det, og dette er altså en tur 3 digg. Ja, litt hjulpet av Duress selvfølgelig. Mm-hmm. Men det hjelper også at han fyller graven ganske aggressivt selv også. For å se om han da får muligheten til å spille Tutelage med noen aktiveringer i neste turen. Det er ikke utenkelig det altså. Og du skulle ikke tro det, men du kan også roaste en liten Jace, altså. Han dør til removal, ja. Samme hvor dyr han er. Virker litt overkill å gi han 5 skade, men av og til så er også det bare nødvendig. Noen ganger så må du bare bli kvitt en Jace. Ja. Vi ser om det blir stekt guttunge bort på siden av Geir sin side her nå. Det høres jo makabert ut. Ja, jeg tror det er... Et nødvendig onde her, altså. Nå har han jo muligheten til å holde opp en stroke, og det kan godt være at det er, kan være greit for den fjerde turen, hvis det kommer en tassegur, for eksempel, her. Det er ikke så dumt. Du ser at Torbjørn sitter og jobber med blant annet en Sarkan om en tur eller to. Vi får nå se om Geir klarer å få lagt både tutelagen sin og holdt countermana oppe. Det er jo det som er drømmen. Basic Mountain for Torbjørn denne turen, og sender bare turen. Ja, det er vel planen er vel kanskje å cycle en command hvis det ikke skjer noe her, tror jeg. Det kan godt tenkes på Lute Delta fra Geir, som nok skal ut og... Her kommer en maincon. Skal vi nå se om den får lov til å resolve. Det gjør den. Sender turen tilbake. Her kommer Ojutai's command. Hent opp Jace. Trekk et kort, kanskje. Ja, dette er ganske bra for Torbjørn. Han ser jo nå på å bare untappe og legge en Sarkan hvis dette ikke resolver. Ja, altså, for Geir sin del så er det jo litt sånn interessant at han har muligheten til å bruke stroke for å beskytte seg mot en etterende, for eksempel. Men det å la Jace komme gratis inn i spillet her, som en del av kortet, det er ikke noe han kan tillate seg å la Torbjørn gjøre. Nei, jeg tror dette ender opp med å være en god situasjon for Torbjørn uansett, som trekker for tur, legger land, har nå Geir ganske forsvarsløs i uttappet posisjon, og spørs om det ikke kommer en rask klokke her nå i form av Sarkan the Dragon Speaker, som kan begynne å smekke for 4 i turen. Ja, 4-turs klokke, det skal mye drå til på Geir sin side for at han klarer å matche det, tror jeg. Det er jo god mulighet for å klare å øke den klokka med en tur eller to. Skal vi se. Først skal vi fetche. Ja, dette er jo en av de store fordelene med å spille Magic Online. Er jo det at fetchingen går litt grann fortere. Men vi får se hvor... Det er ensomt da. Det er veldig ensomt, det er det helt klart. Skal vi inn for 4? Inn for 4. Ja. Geir Hare, han går ned til 13 som en kar. Og turen går tilbake, og her skal det triggeres en tutelage. Treffer Utterend og en Bloodstain Mire. Ja, det må han jo si seg litt fornøyd med da. Skal vi se om vi skal... Kommer en tutelage til, eller? Ja, hvis vi har en fetch, så tror jeg vi kan klare tutelage inn i Cruise. Det ser ikke sånn ut, dessverre. Det er sånn ett kort for kort her, ja. Men da er det vel Cruise og Stroke i hånda. Og Lunke vet jo om Cruisen, men ikke Stroken. Mystic Monastery av toppen for Torbjørn, og ser på en Soulfire, en Dragonmaster Outcast, eller en Ojutai's Command. Først av alt så skal Sarkan inn. Geir går til 9. Med bare 2 kort i hånda, så tror jeg altså det frister veldig å be Geir diske et kort her, og det tror jeg kommer nå. Han har også muligheten til å eventuelt plukke opp en Jace med denne Kodagans Command. Vi får nå se hva han velger. Ser det som du disker? Og jeg... Du tar, tror jeg vi gikk du for her. Du tar, ja. Aggressiv linje av Torbjørn, som følger opp med en aktiv Dragon Master Outcast. Begynner å se på litt drageselskap til Sarkan fra neste upkeep. Her kommer en mill, og her kommer en til. Treffer igjen. The Gate og Mountain av toppen. Og det er nok godt over 30 kort igjen i dekken til Torbjørn her, tror jeg. Ja, Geir
har det travelt med å få til noe. Skal vi nå se om det ikke kommer en cruise? Og nå kan det skje ting. Ja. En, to, tre for Geir. Vi er fortsatt på første trigger, tror jeg. Det var første trigger, ja. Andre trigger. Og tredje. En, to. Ja, det var ikke så halvgærent. Nei, vent nå litt. Det er dobbelt trigger. Vi har dobbelt tutelers i spill, selvfølgelig. Så det er seks triggere som nå skal resolves. Jeg tror vi er på fjerde eller femte nå. Ja, da ble det dobbelt igjen. Der. Så misser vi her, ja. Skal vi se. Det var ganske mange kort, altså. Men det spørs om det er nok drå i den hånda her. Vi har ikke sett Geir sine tre ferske kort av toppen. Og han stirrer jo på Lethal i løpet av en liten tur eller to her. Spiller en basic her eller en for tur. Tre mana. Er det Runes Path på dragespikeren her? Kan det være det han sitter med? Tror jeg heller det er det enn på dragemesteren. Det er det som haster mer enn noe annet. Kan se som han har valget mellom Painful Truths og Runes Path. Tenk lenge her. Tutelage nummer tre. Make him have it. Fryktløst linje av Geir. Ja. Jeg liker det. Nå får vi se. Det kommer til å smekke ganske hardt på denne siden av bordet nå. Kommer i hvert fall inn for fem. Ja, skal også duresse Geir, ser en Magmatic Insight og en Ruinous Path. Tror faktisk det er card drawn du skal ta her, ja, Torbjørn. Og det er det Torbjørn ender med å gjøre også. Skal vi se. Altså, han har jo da muligheten til å få to card draws uansett hva han trekker med da å aktivere en av disse tutelagene. Så det betyr jo da åtte triggere neste tur. Det spørs om det er nok, altså. Jeg liker Geir sin linje her. Torbjørn følger opp angrepet sitt med en Soulfire Grandmaster, og Geir bare klasker handa på bordet. Triggers i flertall. To. Tre. Ja, det er mer treff enn det der. Må nok treffe. Hvis han trakk en duress, ser ut til, så da er det vel bare å aktivere tutelage og krysse fingrene. Jeg tror kanskje ikke Geir har så mange andre muligheter i denne situasjonen. Der, ja. Triple trigger. For digg inn i Monastery. Fortsetter der. Oi, se her, ja. Det er to triggers, tror jeg. Det var to trigger, tror jeg også. Ja, så siste trigger nå. Dette er et tynt dekk. Er det to kort igjen? Jeg tror det, vi snakker et eller annet sted mellom to og ti kort igjen borte hos Torbjørn her. Men det holder ikke, og Geir må rekke ut hånda, og Torbjørn tar hjem en knepen 2-0 her i runde 2 av Mistrigger Open. Det var ikke gærent kjempet av lagkammerat Geir det der, jeg synes han ga han bra motstand. Ja, det må han si, det er til en dekk som ikke, hva skal vi si, er en veldig underdog-dekk da å møte opp med her, så jeg må si det ble overraskende spennende med alle disse triggerne, altså. Det ble et godt game. Torbjørn går opp til 2-0, og vi er tilbake med mer Magic i runde 3 ganske snart.